Å gifte seg for mange en av de viktigste dagene i livet. En dag full av kjærlighet, glede og målet om det perfekte bryllup. Men det går jo ikke alltid etter planen. Bruden Riley Carson Murphy og ektemannen Dylan Murphy sier i ettertid at de, til tross for at halve mottakelsen deres ble feid bort, nøt en minneverdig kveld på Hawaii's Big Island, omgitt av menneskene de elsker. Det som ville blitt ansett som en katastrofe for en dag siden, ble til en vakker forening av familie og venner som hjalp til med å omorganisere mottakelsen vår på den mest perfekte måten. Skriver hun videre.